klarer å få til det som han klarte mot Sætre og Stagebreaker på den måten som han gjorde, så kan det gå. Det her, jeg vet ikke hva det helt mulig å si. Jeg, Splatter in the zone i dag. Han er da. Og han er vanskelig å lese egentlig også. Han bare spiller på gefilen. Riksto er fokusert. Han har også spilt veldig, veldig bra tidligere. Ja, Riksto er fokusert hele tiden. Altså, han ser litt trøtt ut, nesten. Er du flink til dette? Nei, absolutt ikke. Jo, kom igjen da. Bytt med meg. Jeg har søtter. Nei, bytt med meg. Ja, ok. Bytt med meg. Det er bare til å snakke dritt. Snakke dritt. Bare ikke prøve å ikke banne. Det er veldig vanskelig. Prøv ikke banne? Ja. Amen. Jeg sier at Skjegge vinner. Skjegge? Nei, Riksto vinner. Ja, jeg tror det. Wagstar og Thelonious Monk er enig, tror jeg. Splatter tok jo ut Sætre i sted, da. Ja, jeg vet det. Så det kan jo være at han blir... Nei, men ok, jeg ser at det her... Nei, Riksto er... I en klasse over... Ja, ikke nødvendigvis, men han er bare jævlig god. Så gjør han Captain Falcon. Nei, veldig god, mener jeg. Men så gjør han jo Captain Falcon også, da. Ja. Det kommer litt mandidom ut av å bare være Captain Falcon. Men, ja. Jeg ser han har fans. Han har fans i chatten, ser jeg hvertfall. Ja. Det er noe... Ja, vi ser hvem chatten heier på. Åh, det hadde vært litt morsomt hvis Splatter hadde klart å danke han ut da. Ja, men det er fortsatt winners da, altså. Åh, ja, han, dobbelt, han hadde dobbelt oppe. Åh, skal vi se. Ta risk i svil. Nå kommer Riksto med en plutselig forhøysmatch og dreper han. Mm. Bare se nå. I'm calling it. Åh, der tar han han. Raft og boost. Den er så kraftig killprosent på noe i den nye. Jeg har lyst til å se på en Lee of Justice. Det hadde vært gøy å få sett en Falcon Punch, men... Ja, Riksto med Falcon Punch er ikke. Å, jeg gjør ikke det. Aldri. Aldri sjansen på det. Da er det i så fall en misklikk. Åja. Ikke engang hvis han har 3 stokker 0%. Nei, aldri. Ok. Men han prøver Lee of Justice. Ja, det bruker han som killmer. Ja. Jeg ser han går veldig mye ut på å prøve ned og av de. Ja, ja. Tar risikoen der. Men han har kontrollen på det, så... Så, dette er ikke en bane som Splatter heller kan stagespike så veldig. Jeg skjønner ikke, Omega Battlefield, det er sært. Det er spesielt. Oi! Ja, han er ikke så høy prosent akkurat nå. Der kom han! Sorry Splatter, jeg tror denne runden er tapt i hvert fall nå. Jeg har to hele stocks imot deg. Da skal du spille vanvittig bra for å kunne klare å komme deg igjennom. Ja. Men han får... Åh! Oi! Ja, det er... Den var... Oi! Inn igjen. Tilt for days. Men han har hatt en smash inni der, kanskje? En up smash? Ja, ja. Jo. Kanskje. Er det håp? Kanskje ikke. Åh. Den er litt sånn tricky, den opp igjen til Mario. Den stagespiker og masse rart. Ja, så det er en liten risiko å hoppe ut etter han. Åh, der er han! Yes! Da var det en... Sånn går det. Hvordan var dette her nå? Det var... P2 pluss. Ja! Nei, jeg tror Riksto tar den her. Ja, han har vunnet... Splatter har tatt Riksto en gang. Ja, nei, han sa det, men da, han snakket om at han var litt heldig. Ja. Men Splatter er jo sånn, han kan egentlig ta alle karakterer, han bruker bare Mario for han er safe. Ja. Så, vet ikke, kanskje han kan forvirre Riksto pittelitt grann? Jeg vet at jeg hadde blitt utklasset av Riksto med en gang. Jeg klarer. Det som er problemet er at Splatter er kjempekul og sykt flink. Men jeg kommer aldri til å kunne være upartisk, fordi... Bor sammen med Riksto. Det er sånn, eller? Bor sammen og kjent den siden jeg var 5 eller noe, så... Jeg holdt på til å trekke vitsen, det er sånn at det blir ikke middag hvis du ikke vil heie på. Nei, ikke sant. Nei, men han er desidert en klasse over Splatter i dette her, altså. Det er noe han gjør veldig sjeldent, eller han har begynt med det i det siste. Men, jo, men det... Det funker jo, så... Lav risiko, egentlig. Ja. Hvis vi ikke spiller mot Gandalf eller... Bowser. Ja, siden. Ja. Og det er en veldig god måte edgeguarder på, for hvis du treffer den, så er de ferdig omtrent. Ja. Nesten jo sånn hva prosent. Hvis de har 0%, så overlever de kanskje, eller sånn. Ja, eller hvis de har noen som har en veldig høy recovery som Pikachu, har... Pikachu og... Ja, Pikachu, Sheik. Sheik. Mewtwo. Ja. Ok, noen da, men... Ja. Den er farlig. Den er livsfarlig.
Men jeg synes du bruker feil farge på falken, altså. Ja, du synes det går meme-falken? Nei, ja, rosa. Ja, mi, ja. Jeg pleier å kalle den gay-falken. Ja, jeg kaller den cancer-falken. Ah, ja. oi. Oi, det her er utklassing. Vi får pryl av en eller annen nisse. Nisse? Ja. Å, oh, ja. Nej men jag tror den här kampen är så gott så över. Ja. Åh ja, herregud. Spetter kanske kommer tillbaka. Jag trodde till det. Alltså, åh. Mirakel har skett. Men jag tror inte detta är ett av de. Nej. Jag skriver den gången Spetter på Grikstol så var det två footstools. Åh. Alltså två av stocks var footstools. Det tror jag var surt. Ja. Men alla kan göra tabbar. Ja ja. Så och det är så surt när det sker när du är så i gamet. Men han har full fokus. Hadde han truffet med den nye? Ja, det er ferdig. Good game still, good game. Riksdom. Ikke sjans blatter, dessverre. Men, ja, det er fortsatt bare best av tre. Ja. P2 pluss. Hei, Riksdom. Noen av fansa dine oppfører seg litt, litt tvilsomt, synes jeg. Thelonious Monk og Wagstar og sånt. Nei, Wagstar grei, men Thelonious Monk, han synes jeg en liten... Det var en diskussion om hvem som var best tidligere fra Eclipse.